Hva mer, Knut? Se hva jeg opplevde på mandag. Oskar Bjørnstad fikk seg et lite sjokk da han kjørte gjennom den nye rundkjøringen på Vea denne uka. Hendelsen fant sted da 55-åringen fra Syre var på vei fra Åkra til Kopervik. Fortell hva du opplevde da du gled inn mot rundkjøringen her på mandag. Ja, da lå jeg bak en bil og så skulle vi inn til Vea, og han blinket og svingte av her. Og jeg kjørte forbi han, og tar han, i stedet for å kjøre rundt rundkjøring, så svinger han rett til venstre og inn mot Vea. Han tar snarveien her, så kjører rett til venstre? Rett til venstre, ja. Hva tenkte du da? Nei, da tenkte jeg at det kan bli farlig hvis det kommer noen biler imot, eller en fra Vea, eller det kommer en lastbil som kan kjøre forbi, eller det kan bli fort skjedd noe galt. Men han klarte å smette over veien uten at det skjedde noe? Ja, han lurte seg rundt. Kom inn. 10 minutter etter at han var vitne til den potensielt livsfarlige manøveren, var Bjørnstad på vei tilbake til Åkra igjen, etter å ha hentet en bekjent i Kopervik. Ja, da hadde jeg på siden her, så fortalte jeg hva jeg opplevde på veien nordover, og da sa jeg at det kom en bil kjørende på feil vei rundt kjøringen, og når jeg kommer kjørende her nå, så ser jeg at det kom en liten bil, og plutselig så ser jeg at den blinker seg inn, og så når jeg kom her, så svinger han akkurat samme retning som den andre gjorde. Da kom han imot meg her, så han stopper den her. Jeg stopper opp for å se hva skjer. Men så kjører jeg videre, og så kjører den andre bak meg, videre bak meg da. Så det samme skjer altså med 10 minutter mellomrom med to forskjellige biler da? Ja, to forskjellige biler. Det var eldre sjåfører da, som kanskje ikke har klart å få med seg at det er noe nytt som skjedde. Og grunnen til meg ute, jeg går ut med henne, at jeg ønsker henne at hvis de kjenner noen eldre, så kjører de strekker, så kan de gi beskjed til dem og prøve å ha med dem om de kjenner til nye kjøremønster her. Rune Markesvik, dere i Vestbakka Stol har jobbet rundt rundkjøringen her nå i 3 uker etter at du åpner for fri ferdsel. Har dere observert at folk har kjørt hakkende gale i rundkjøringen her? Nei, det har vi ikke. Når vi la dem fra omkjøringsveien også til rundkjøring, så har det fløtet vært som fint. Det har ikke vært noen ulykker eller noe som jeg har observert eller sitt, og ting har gått vært som bra. Men forstår du at når bilister kommer kjørende fra Åkra og skal inn til Vea, at det går an å misforstå og kjøre til venstre på rundkjøringen her? Nei, jeg blir egentlig ganske overrasket når du ser hvordan det er merket med formerking, og der er piler inn mot rundkjøringen, og der er ledelinjer i store deler av rundkjøringen, så blir jeg overrasket at det går an, men som jeg sier, folk er folk, og ting skjer. Hvor øvig er det du nå etter at du har opplevd disse to identiske hendelsene i løpet av så korte tid? Nei, det er sånn som kan skje, for det har mange eldre som da kanskje har en sånn lokallapp, som vi sier. Du kjører kun et fast strekk. På Syre har vi det som vi kaller for Skundeslappen. Da kjører de fra Syre til Skundes og ikke noe blir ristet slett. Og da kjører de for å treffe folk og for å handle og for å gjøre nødvendige æren. Slipper de være avhengig av andre som da kjører de. Så når de kommer til litt mer trafikerte plasser da, altså, så kan det gå galt? Ja, de kjører som regel ikke lenger vekk enn det de kjenner til. Og hvis det da skjer noe nytt, sånn som her, en ny rundkjøring, så kan det være nok at de ikke helt klarer å finne ut av hva som har skjedd. Det er ikke sånn som var før. Da kjører de feil. Jeg får håpe at ryktene sprer seg da, at sånt må en ikke kjøre i den nye rundkjøringen på Vea. Ja, hvis du kjenner noen som kan ha en tendens til en lokal Vea-lapp, så kanskje bør ta en liten prat med dem.